Vi har Madden Lov fra Oslo. Gjeng med innflyttere da, egentlig, men jeg er jævlig glad for å endelig få spille på barrikaden, og at vi gjør det sammen med Bloodsuckers og Antisocial Rejects, og ikke minst Knuste Ruter. Jeg er så jævlig glad for å få spille på release party til Knuste Ruter. Og det er deres offisielle release party. De har dessverre ikke skive, men det er vårt uoffisielle, så vi har faktisk med en. Og den er vi litt stolt av. Ikke bare på grunn av sangene som dere nettopp hørte gjennom, men fordi den en er en splittutgivelse med verdens beste band, Burnings Propaganda. Den spiller på Blitz natt til 1. mai. Og fordi den er på Stonehenge Records. Og fordi den har et 12 siders booklet laget av vår venn Ola Vågen, med illustrasjoner av Espen Titland, essays av Fredrik Bakkemo og Ariel Eriksen. Herregud! Den kan dere få kjøpt av oss etterpå, hvis dere vil. Uansett, neste sangen heter Uansett Fortapt. Fortsett med sjokker.